Hei, og velkommen til denne forelesningen om teori og hvordan vi kan trekke inn teori i muntereksamen og andre typer oppgaver. Det første vi gjør når vi tenker på hvilken teori vi skal trekke inn, er å tenke på hvilket hovedtema vi har trukket eller valgt til oppgaven vår. Her ser dere en oversikt over de forskjellige hovedtemaene og de rosa sideteoriene som er knyttet til hvert av hovedtemaene våre. Så livsfasene, der har vi Berger og Luckmann sin teori, som handler om at mennesker skaper samfunnet, og samfunnet skaper mennesker gjennom sosialiseringsprosessen. Brandfen brenner sin teori om at samfunnet fungerer på forskjellige nivå, mikro, makro, meso og så videre, og hvordan de forskjellige nivåene interagerer med hverandre. Eriksson sin teori om livsfasene, Maslow sin behovspyramide, Skinner om operantbetinging og positiv forsterking, Bandura om imitasjonsteori, Mead om lek, ja, jeg husker egentlig ikke alle sammen. Melais handler vel om overgangsfaser. Beck-Ernsheim handler om samliv. Ja, Freud handler om psykiske kriser. Og så videre og så videre. Så det første man gjør er altså å se hvilket hovedtema har jeg trukket, og hvilke av teoriene er relevant for det hovedtemaet. Og så er alle disse teoriene relevant for min problemstilling, eller er noen mer eller mindre relevant? Og hvilken del av problemstillingen min er teorien relevant? Hvis vi ser videre på velferdsforskjeller, så er det flere teorier av Giddens, blant annet om hva lykke er og hvordan man kan beskrive det. Rawls og Nozick, som vi har snakket om, hva er rettferdig fordeling? Howard Becker sin stemplingsteori er her. Gary Becker om, er det han som har Human Capital kanskje? Og så Max Weber og Bourdieu om klasse og kapital og sosial stilling. Og Davis og Moore om sosial ulikhet og at sosial ulikhet kanskje er en nødvendighet av mennesket som et konkurransevesen. Så er det velferdsstaten, og der er jo i alle fall Espinga Andersen sine tre velferdsmodeller relevant. Weber sin teori om byråkrati og Ulrik Beck sin teori om risikosamfunnet er også relevant når vi snakker om velferdsstaten og velferdsstater. Når det kommer til menneskerettigheter, så er det bare en rosa sideteori, og det er Isaiah Berlin. Men som dere skal se senere i presentasjonen, så er det ganske mye mer vi kan trekke inn når det kommer til menneskerettigheter. Sosiale problemer, der er det Stern, Goffman, Merton, Miller, Durkheim og Olveus. Olveus handler om mobbing. Durkheim har flere teorier som er relevant både innenfor velferdsforskjeller og sosiale problemer, men her er det jo kanskje da hovedsakelig selvmordstypene og solidaritetene til Durkheim. Merton har disse teoriene om mål og midler, og hvordan man kan forholde seg til samfunnets mål og midler, og enten forkaster man målene eller midlene, eller begge deler, og det kan da forklare hvorfor noen blir kriminelle. Goffman har en rolleteori og skiller mellom det vi kaller backstage og frontstage. Så alle disse teoriene er spennende, relevante teorier som dere kan bruke i muntereksamen. Så kommer vi til den, hvordan kan vi trekke inn teoriene? Og det første vi gjør er å lage en problemstilling, så kan vi tenke over et mulig svar på den problemstillingen, og hvilke av teoriene fra denne hoveddelen som er relevant. Så hva er problemstillingen vår? Hvordan kan vi svare på problemstillingen? Og hvilke av de teoriene på den forrige sliden er relevant for
den problemstillingen. Deretter tenker vi over hvordan dette temaet eller fenomenet er påvirket av andre ting vi har hatt om. Og det er et viktig poeng, fordi alle temaene vi har om prøver å forklare hvordan samfunnet fungerer. Og derfor henger alle temaene sammen, og egentlig kan man i stort sett alle problemstillinger i alle hovedområder trekke inn nesten alle teoriene. Men noen teorier er mer relevante enn andre, avhengig av hvordan du formulerer problemstillingen din. Kommer noen eksempler på problemstillinger og hvilke teorier jeg umiddelbart har tenkt kan være relevant? For eksempel så vet vi at sosial status og økonomi spiller ofte en rolle både når det kommer til sosiale problemer og når det kommer til sosialisering og livsfasene. Vi har sett at fattige mennesker eller mennesker med lav sosial status er overrepresentert blant rusmisbrukere, blant kriminelle osv. Så vi vet at det er en sammenheng mellom sosial ulikhet og sosiale problemer. Vi vet også at sannsynligheten for å mislykkes i livsfasene eller ha feil sosialisering eller sosialisering inn i en lav sosial klasse kan også ha påvirkning i resten av livsløpet. Og her er, som alltid, Bourdieu også relevant. Alle temaene henger jo egentlig sammen fordi de beskriver forskjellige sider av samfunnet vi lever i, som jeg nevnte. Så poenget er at når det står i vurderingskriteriene at du skal trekke tråder til forskjellige deler av pensum, at du skal kunne se sammenhenger og se helheten, så handler det om å se at alle hovedområdene henger sammen, og at du da også kanskje kan trekke inn teori fra andre hovedområder som er relevant for din problemstilling. Så hvordan finner jeg ut hvilke teorier som er relevante? Det er dette som er vanskelig. Det krever at du har forstått poenget bak teoriene og hva teoriene egentlig betyr. Fordi sånn som teoriene er presentert i læreboka, så er de ofte presentert for å forklare det kapitlet i læreboka handler om. Men hvis vi ser på noen av de eksemplene jeg kommer til under, så ser vi at de teoriene handler ikke bare om det ene tema, men det er brede teorier som prøver å forklare mer generelle sammenhenger i samfunnet, da. Mitt favoritteksempel er Bourdieu, som dere vet. På overflaten virker Bourdieu sin teori som en teori om klasse og klassesammensetning. Det er sånn læreboka presenterer teorien til Bourdieu, som et oppdatert alternativ til Karl Marx sitt klassebegrep og til Max Weber sin sosiale lagdeling. Men egentlig handler teorien til Bourdieu om atferd, kunnskap, sosial mobilitet, sosial reproduksjon, årsaker til kriminalitet, oppvekst, miljø og økonomi. Fordi teorien til Bourdieu inneholder begreper som doxa og habitus, som vi har snakket om før. Doxa er på en måte normene som gjelder i et spesifikt felt, og som vi har nevnt før, så er felt bare et annet ord for samfunn, sånn som vi har definert samfunn. Og habitus er atferd, og det er da den atferden som bestemmes ut fra doxa, altså normene i feltet, og hvilken grad av økonomisk, sosial og kulturell kapital du har i det spesifikke feltet. Så teorien til Bourdieu går på en måte ut på at atferden vår er regulert av normene, og i hvilken grad vi sender til de normene og har mulighet til å etterleve de normene. Så sånn sett så er Bourdieu sin teori en veldig anvendelig teori som vi kan bruke på absolutt alle typer problemstillinger når vi forstår begrepene hans og hvordan vi kan bruke teorien. La oss også tenke på teorien til Durkheim om de fire selvmordstypene. Vi har snakket om det flere ganger, og den er ikke så tydelig presentert i læreboka deres, men jeg tror jeg har presentert den ganske tydelig i den presentasjonen som heter
teorier i sosialkunnskap, som jeg også kommer til å poste sammen med denne presentasjonen. På overflaten virker dette som en spesifikk teori om selvmord, men det Durkheim egentlig forsket på da han oppdaget dette, var jo religion. Han så på hvordan katolisisme og protestantisme hadde forskjellig påvirkning på stater og mennesker. Så hvis vi forstår teorien og det krysset til Durkheim som kommer på neste slide, sånn at jeg kan illustrere det når vi kommer dit, så vil vi forstå at teorien til Durkheim, den handler om forskjellige samfunnstyper, altså de fire selvmordene, beskriver egentlig idealtyper i samfunnet. Og da ikke idealtyper i forstand at det er samfunn man etterstreber å ha, men idealtyper som begrep, idealtyper som jeg har prøvd å forklare dere før, som da er ytterpunkter, altså ikke nødvendigvis reelle størrelser, men noe man strekker seg etter. Da, som det er vanskelig å peke på en 100% altruistisk stat, men det finnes noen eksempler som er mer altruistiske enn andre, og så videre. Det er det jeg mener med idealtyper. Men teorien til Durkheim om disse fire, jeg vil ikke engang kalle det selvmordstyper, disse fire typene samfunn, kan hjelpe oss med å forstå veldig mange forskjellige problemstillinger i veldig mange forskjellige hovedområder. Da. Hvis vi ser på dette krysset, så ser vi at høyre-venstre-aksen handler om regulering, og nord-sør-aksen handler om integrasjon, eller opp-ned-aksen, eller hva dere vil kalle dem. Og så ser vi at til høyre og øverst er det når det er mye regulering og mye integrasjon. Så altruistisk selvmord er da når du tar livet av deg for det beste for nasjonen, mens egoistisk selvmord er når det ikke er tilstrekkelig integrering, og det er det som er årsaken. Du føler deg utenfor, ikke som en del av noe, og dermed beklager. Så, på høyre-venstre-aksen handler det om regulering, altså grad av lovstyring i et samfunn, for eksempel. Så hvis vi ser på venstre siden, så er det da et samfunn med liten grad av lovstyring. Og der beskriver Durkheim noe han kaller anomisk selvmord, altså det finnes ingen regler. Så det finnes ingen mening med noe heller. Og på ytterste motsatte side så er det fatalistisk selvmord. Alle deler av livet ditt er regulert av staten, og du har ingen grad av autonomi lenger. Hvis vi skal overføre dette til livsfasen og sosialisering, for eksempel, så kan vi se på forskjellige oppdragelsestyper og bruke disse begrepene til å forstå hvordan forskjellige oppdragelsestyper vil påvirke barn. Vi kan også se på, hvis vi skal sammenligne forskjellige velferdsstater, og hvordan forskjellige velferdsstater påvirker innbyggerne i befolkningen. Vi kan bruke den i sammenheng med diskusjonen mellom Rawls og Nozick, fordi de snakker jo ofte om grad av regulering, altså høyre-venstre-aksen. Man kan også tenke på at noen av årsakene til sosiale problemer kan skyldes at man lever i et samfunn hvor det ikke er balanse da, mellom grad av regulering og grad av integrering. Ja, så er det noen andre temaer som er relevant uansett. Nå har vi sett at Bourdieu og Durkheim sin teori er veldig anvendelige, og teorier man kan bruke
Veldig mange steder. Hvis vi tenker på begrepene rettferdighet, lykke og frihet, så er det ting som mennesker er opptatt av, uansett hvilken situasjon det er snakk om. Om det er snakk om statsledelse, straffesystem, sosial ulikhet, velferdsstater, menneskerettigheter, oppdragelse, skolegang. Egentlig alle forskjellige samfunnssituasjoner vi snakker om og bruker som eksempler, så er begrepene rettferdighet, lykke og frihet begreper som påvirker hvordan vi ser på situasjonen. Og da er det jo fint at vi har tre teorier som dreier seg om disse begrepene. Så Rawls og Nozick sine teorier handler om hva er rettferdig. Og de handler også om grad av frihet og positiv og negativ frihet, så de kan alltid brukes sammen med Isaiah Berlin sin teori for å forstå hva er rettferdig i hvilken situasjon. Vi kan da bruke dette til å tenke på hvordan en velferdsstat skal konstrueres, men også hvem sine behov som skal prioriteres når man tolker menneskerettighetene, hvordan straffe- og rettssystemet skal fungere, og hvilke oppgaver de skal ha, og så videre. Så Nozick snakker jo om denne nattvekterstaten, og mener at staten skal spille en liten rolle, mens Rawls mener at i en rettferdig stat så vil nok det å utjevne forskjeller være en viktig oppgave for staten, på grunn av tankeeksperimentet hans. Så er det Giddens som har disse begrepene og beskrivelsene av lykke, og han har også flere andre teorier i læreboka, men akkurat disse beskrivelsene av lykke hos Giddens tror jeg man kan bruke i mange forskjellige temaer og mange forskjellige typer problemstillinger. Beklager igjen. I læreboka så beskrives jo disse begrepene i forbindelse med velferdsstat og hva velferdsstatens oppgaver skal være. Men teorien påvirker nok også sosialisering, livsfaser, håndtering av psykiske kriser og kanskje også årsaker til sosiale problemer. Ofte oppstår jo sosiale problemer fordi vi ikke har legitime metoder for å oppnå lykke, og derfor må bruke problematiske metoder. Så har vi Isaiah Berlin sin teori om positiv og negativ frihet. Og den presenteres jo i læreboka i forbindelse med menneskerettigheter, men som vi har sett, og som vi allerede har brukt denne teorien til å forklare sosial ulikhet, hvordan forskjellige velferdsstater forholder seg til frihetsbegrepet. Vi kan også tenke på hvilke friheter er viktig i oppdragelse og sosialisering, eller på skolen. Er skolen, handler det om frihet fra påvirkning fra andre, eller handler det om frihet til å kunne oppnå det livet du ønsker å leve? Her er mobbing relevant. Altså, disse tre teoretikerne, sammen med Bourdieu og Durkheim, er nok relevant i de aller fleste typer problemstillinger dere kan komme på. Så, hvordan finner jeg teori utenom læreboka? Hvis du sikter høyt og ønsker å komme med noe originalt og spennende, eller vil vise at du er ekstra interessert i det temaet du har trukket, eller faktisk er ekstra interessert i det temaet du har trukket, så bør du også lete etter relevant teori utenfor læreboka. Og da er det hovedsakelig disse to kildene jeg anbefaler dere å bruke, og kanskje først og fremst duo.uo.no, fordi det er de kildene som presenteres der, har som regel helt lik oppbygging, fordi de aller fleste studentene på UiO bruker den samme malen til å skrive oppgavene sine. Og dermed kommer teorikapitlet alltid som kapittel 1 eller 2 i oppgaven. Så etter at dere har brukt den kilden noen ganger, så vil dere fort kunne
kjenne igjen strukturen og vite hvor står det jeg leter etter, og hvor står det masse annet jeg ikke er interessert i. Så på scholar.google.com så finner dere vitenskapelige artikler. Dere kan søke på norsk og vil sannsynligvis finne en del ting som er relevant da også. Men denne kilden er nok best for engelske søkeord, og da også finne internasjonal teori som er beskrevet på engelsk. Så hvis dere er komfortable med det, så er det utrolig mye å finne her. På duo.uo.no så ligger bachelor, master og doktorgradsavhandlinger. I disse tekstene så brukes det teori. Alle akademiske oppgaver har en eller annen form for teoripresentasjon. Så hvis dere finner en oppgave som har noe som er delvis relevant for det tema dere snakker om, så vil de presentere teori som du også kan bruke. Hvis du tenker utvidet på teoribegrepet, sånn som vi har gjort i denne presentasjonen hittil. Altså, hva er det teorien egentlig handler om? Hva er det teorien egentlig prøver å si om samfunnet? Så vil det meste være overførbart. Så da bør du finne noen stikkord som er relevant for, det du, for din problemstilling, og søke på det på duo.no, og så finner du en oppgave du tenker kan være relevant, og så blar du det til teorikapitlet, og så ser du, kan jeg bruke noe av dette? Jeg har noen eksempler på dette på senere slider, hvor jeg har gjort det. Hvor jeg for eksempel har søkt på sosialisering og livsfasene, og så kom det opp en del relevant, og så bladde jeg meg til teorikapitlet og fant at der var det en del relevant teori. I disse artiklene og oppgavene finner dere også alltid en kildeliste med lenker til andre kilder og tekster om teori. Så når dere har lest teorikapitlet og kanskje funnet en eller to teorier dere vil bruke, så kan dere gå til slutten av oppgaven, hvor dere finner kildelisten, og da lese den originale kilden, teorikilden som de henviser til i oppgaven, eller finne en lignende beskrivelse av den teorien. Så hvordan forstår jeg disse nye teoriene? Noen av disse oppgavene er veldig akademiske, bruker et vanskelig språk, og forklarer ofte teori enten veldig overfladisk eller altfor konkret. Så som jeg sa, så kan dere bruke... Noen ganger står det godt forklart i teksten, og et av eksemplene jeg har senere er om velferdsforskjeller. Det skriver teorien er ekstremt godt, så jeg vil egentlig anbefale dere å lese hele teorikapitlet der, hvis dere er interessert i teori. Men når du da har funnet en oppgave eller en kilde hvor de nevner teori du vil bruke, så bør du først bruke Ctrl-F eller Ctrl-B, altså søkfunksjonen i det dokumentet, til å finne ut de andre stedene hvor den teorien er nevnt, eller navnet på teoretikeren, for å se om de bruker flere teorier eller har flere kilder til den samme teoretikeren. Fordi ofte så introduserer de teorien i et teorikapittel, og så bruker de den teorien også i drøftingen sin senere i teksten. Så det kan være lettere å forstå når man har lest mer om teorien. Om noen av de store navnene, ikke sant, sånn som det var jo Foucault, for eksempel, som ikke står om i læreboka, men som handler om at språk er makt og sånn. Han er verdenskjent sosiolog, og da kan du søke på Foucault og makt på YouTube, og så vil du finne en forklaring av den teorien. Man kan også bruke presi, altså hvis du ikke finner en YouTube-video, eller ikke forstår det som står i dokumentet, så kan du søke på teorien i presi,
Og da hender det man finner preser som gir en forklaring, eller i hvert fall som linker til andre gode kilder. Så må man jo også prøve å bruke Google som best man kan, og hvis ingen av disse tingene funker, hvis man er sikker på at her har jeg funnet en teori jeg har lyst til å bruke, den er beskrevet godt i kilden, men jeg er ikke sikker på om jeg forstår teorien godt nok, så kan dere spørre meg. Send meg en link til beskrivelsen av teorien, og forklar hvordan du vil bruke den, så skal jeg prøve å hjelpe dere å forstå teorien bedre. Ok, så her kommer eksemplene. Jeg har laget noen problemstillinger knyttet til flere av hovedområdene i sosialkunnskap, og så har jeg underskrevet om hvilke teorier jeg tenker er relevant. Og så skal jeg nå prøve å forklare hvorfor jeg mener det. Så det første eksempelet: hvordan hjelper Erikssons faser oss med å forstå viktigheten av sosialisering i barne- og ungdomsårene? Så de aller fleste fasene hos Eriksson handler jo om tidlig utvikling i barne- og ungdomsår, og beskriver hvilke kriser som kan oppstå, og så videre. Så da er selvsagt Erikssons teori relevant. Maslows teori kan være relevant fordi den beskriver behov, og anerkjennelse fra andre, for eksempel, er et behov. Så man kan bruke Maslow fordi han beskriver forskjellige behov, og man har forskjellige behov i løpet av barn- og ungdomsårene. Berger og Luckmann er relevant fordi det dreier seg om sosialisering, og de har en tanke om hvordan sosialisering oppstår, hvordan sosialisering utvikler seg, og hvordan sosialisering skaper samfunnet. Og det er i barne- og ungdomsårene at samfunnet skaper mennesket, og så i de resterende årene hvor mennesket skaper samfunnet. Så Berger og Luckmann er definitivt relevant for denne problemstillingen. Så er jeg alltid opptatt av å snakke om sosialiseringsmekanismer. Det holder ikke å si at sosialisering er en livslang prosess, og det skjer først og andre, nei, primær og sekundær sosialisering. Jeg vil forstå hvordan lærer man normer og verdier. Og da har vi mange teorier om det i læreboka. Skinner om positiv og negativ forsterking, altså hvordan sanksjoner kan hjelpe oss med å lære. Bandura, som har Bobo-Dole-eksperimentet sitt, og hvordan imitasjon spiller en rolle. Mead, som snakker om lek og hvordan andre er viktige. Vi får også inn begrepet signifikante andre med Piaget, og Piaget snakker da også om skjemaer og har kognitiv læringsteori, som kanskje da kan beskrive hvordan det fungerer i sekundærsosialiseringen, og Vygotsky, hvor viktig sosial konstruktivisme er for å lære normer. Og flere av disse teoriene kan også brukes for å forsterke hverandre, ikke sant? Man kan bruke Bandura og Mead sammen, at man observerer at noen gjør noe, så etterligner man det. Og man kan også bruke Vygotsky og Mead sammen, at man konstruerer virkeligheten gjennom lek, og så videre. Så neste eksempel: hvilken rolle spiller tertiærsosialiseringen i samfunnet i dag, og hvorfor er den annerledes enn for 50 år siden? Jeg håper noen av dere velger den problemstillingen til muntlig eksamen, for det er veldig spennende. Igjen, Maslow, selvrealisering og anerkjennelse er helt annerledes i en verden hvor digital virkelighet er nesten like viktig som den fysiske virkeligheten, om ikke viktigere for noen. Erikson, det handler om livsfaser, det handler om utvikling, det handler om sosialisering, så derfor Eriksson og Bandura er relevant. Berger og Luckmann er kanskje spesielt relevant her på grunn av hvordan samfunnsutviklingen har vært er annerledes, ikke sant? Hvorfor er sosialiseringen annerledes nå enn for 50 år siden? Ja, det er teknologiutvikling, og det kan være det den objektiviseringsbegrepet hos Berger og Luckmann er relevant her.
Freud kan være relevant fordi dette med altså de av dere som liker Freud sin teori da, og liker å skille mellom ego, superego og alle de tankene om hvordan vi skaper selve, er veldig spennende å tenke på hvordan den teorien passer inn i en digital virkelighet når vi skaper oss selv annerledes på internett. Og Goffman er også relevant av samme årsak. Han har dette backstage og frontstage begrepet som jo handler om hvem vi er og roller og så videre, men kanskje spesielt viktig å se hvordan den teorien fungerer i en digital virkelighet med sosiale medier. Så er det også flere mediateorier som jeg tror nevnes i læreboka deres om opinionsledere og tretrinnsteorier og sånne ting som man selvsagt kan trekke inn og masse annet. Jeg sier ikke at dette er de eneste teoriene som er relevant, men at de kan være relevant. Tredje eksempel på hvilke konsekvenser kan komme av samlivsbrudd, og hvordan kan man arbeide på makronivå for å forebygge? Hvordan kan man arbeide på makronivå for å forebygge samlivsbrudd? Så her har jeg tatt med Olweus, fordi det står i læreboka om mobbing og sammenheng mellom mobbing og samlivsbrudd, og at det faktisk er en sammenheng. Eriksson, hvilke konsekvenser vil et samlivsbrudd ha for barnet? Hvordan vil det påvirke de psykiske livsfasene som foreldrene er inne i? Vil samlivsbrudd ha forskjellige konsekvenser når det skjer i livet? Der kan Eriksson kanskje hjelpe oss. Så er det Giddens om... Han har også mange teorier om nære relasjoner og hvorfor samlivsbrudd oppstår og sånn, men de er ikke presentert i læreboka. I læreboka står det om lykke, og også det, han har vel noen tanker om valg av partner og sånn også. Men jeg tenker at teoriene hans om lykke, kanskje spesielt dette med relativ, objektiv og subjektiv lykke, er relevant når det kommer til samliv og samlivsbrudd. Og ikke minst hvordan man kan forebygge samlivsbrudd. Melleis sin teori om overganger handler jo delvis om aldersoverganger, sånn som Eriksson, men man kan ikke stikke under en stol at et samlivsbrudd også vil være en stor overgang i livet, både til foreldre og eventuelle barn. Og også Freud er relevant av samme årsak som over, men også fordi han er jo psykoterapiens far på en måte, og han snakker om kriser og disse stadiene i krisene, og alt det er relevant her. Og jeg tror Durkheim er relevant fordi et sånt samlivsbrudd kan skape helt andre rammer i livet til alle de involverte menneskene, og kan da føre til at graden av regulering eller graden av integrering blir drastisk forandret. Så derfor tenker jeg at de begrepene til Durkheim også er relevant her. Så her er linkene til de eksterne kildene jeg fant om livsfasene. Jeg søkte, hadde noen forskjellige søkeord, og hvis dere blar dere til teorikapitlet i disse tekstene, så vil dere finne andre relevante kilder, andre relevante teorier om livsfaser og sosialisering. Så jeg har gjort det samme her for sosiale problemer og velferdsforskjeller. Men jeg gjorde det i samme slide, fordi som dere ser i første eksempelet her, så handler det både om sosiale problemer og velferdsforskjeller. Så hvordan kan velferdsstaten arbeide for å forebygge sosiale problemer gjennom utjevning av sosial ulikhet? Her ser vi hvordan alle delene av læreboka spiller sammen. Det jeg prøvde å snakke om i hele denne presentasjonen, at ok, så velferdsstaten spiller en rolle. Velferdsstaten skal utjevne sosiale forskjeller, og vi vet at sosiale forskjeller, altså sosial ulikhet, bidrar til
sosiale problemer. Så da er det en ganske kul problemstilling som samler som en tre hovedområder, og jeg vil absolutt anbefale dere å prøve, hvis dere har kjempegod oversikt over lærestoffet og føler dere trygg på all teori, så bør dere velge en sånn type problemstilling som bare kobler sammen alle temaene og viser veldig bred forståelse da. Men her tenker jeg jo først at Bourdieu er relevant, fordi det kan både, vi kan både bruke Bourdieu til å forklare hvordan sosiale problemer oppstår, hvorfor habitusen til mennesker i spesielle felt blir sånn som de blir, men også dette om sosial ulikhet, hvordan oppstår sosial ulikhet, er det bare økonomi det handler om her, eller spiller også sosial og kulturell kapital en rolle? Det kan være kult å trekke inn Espinge Andersens tre velferdsmodeller og snakke om hvordan de forskjellige velferdsmodellene har forskjellige utgangspunkt og forskjellig mulighet til å forebygge sosiale problemer, og også forskjellig syn på om sosial ulikhet er nødvendig. Så derfor kunne man også trukket inn Davis & Moore, kom med på noe, det står ikke her, men ja. Hvilken rolle velferdsstaten skal ha, og hva som er en rettferdig fordeling av goder, altså om sosial ulikhet er nødvendig eller ikke, det mener jo Rawls og Nozick en del om. Becker sin stemplingsteori vet vi er relevant når det kommer til sosial ulikhet, men også at man kan stemples på bakgrunn av, Beckers teori er relevant når det kommer til sosiale problemer, men man også kan stemples på bakgrunn av sosial klasse og så videre. Så derfor tenker jeg Becker er relevant. Merton handler jo om hvordan man forholder seg til et samfunn når man ikke har målene eller midlene som skal til for å lykkes. Og Maslow beskriver jo igjen behov. Så hvis man vil, kan man nesten alltid trekke inn Maslow. Det er noen ganger litt unødvendig, fordi mye av det sier seg selv. Men hvis du synes de andre teoriene er vanskelig, kan man alltid lene seg på Maslow. Hvorfor kalles fengselssystemet i Norge en suksesshistorie blant noen og en vits for andre? Denne problemstillingen ville jeg ikke brukt hvis jeg var der, men det er en artig, litt provoserende vri på det hele. Så igjen tenker jeg Bourdieu er relevant. Det handler om gjennom sosial ulikhet, om habitus, om normer og så videre. Når det kommer til fengselssystemet, så handler det jo også om positiv og negativ frihet. Så derfor tenker jeg at Berlin er relevant i en diskusjon om fengselssystemet. Becker handler om stempling, og det er ingen tvil om at når man har vært gjennom fengselssystemet, så blir man stemplet. Durkheim har faktisk i læreboka, det står ikke på rosa sider, men i læreboka der det står om fengselssystemet, står det også om mekanisk og organisk solidaritetsbegrepene til Durkheim, og de er relevant når det kommer til fengselssystemet. Merton har samme grunn som forrige. Kristi står heller ikke på en rosa side, men står i læreboka deres om hvordan sosial ulikhet påvirker hvor sannsynlig det er at du havner i fengsel. Og Mathisen står heller ikke på rosa sider, men står i læreboka deres om hvordan fengsel kan oppfattes som en menneskelig søppelplass. Ja. Og så er det jo tanken om at fengselssystemet i Norge er et rehabiliteringssystem som tar sikte på å lære folk rollen å leve som en lovlydig borger i det norske samfunnet, og derfor tenker jeg at Goffman er relevant, fordi det handler om hvilke roller vi spiller. Yes, så har jeg også funnet noen eksterne kilder som kan gi relevant teori om sosiale problemer, og da er det denne jeg anbefaler, Straff og straffens rolle i samfunnet. Den er kjempegod hvis dere skal ha en problemstilling om straff eller straffesystem. Den beskrev teorien kjempeenkelt og greit. Teorikapitlet der burde nesten stått i læreboka vår.
Og det var mye bra i de andre her også. Jeg tror kanskje disse teorikapitlene her er de beste jeg leste. Så, mulig problemstilling knyttet til velferdsstat og menneskerettigheter. I hvilken grad er velferdsstaten ansvarlig for innbyggernes lykke og suksess? Ja, det sier jo seg selv kanskje at jeg har tatt med Giddens, siden jeg nevner begrepene lykke. Berlin, på grunn av at velferdsstat er med, og dermed kanskje dette med positive og negative friheter om velferdsstaten skal, ja, den samme sammenhengen, Berlin, Rawls, Nozick, som jeg har forklart mange ganger. Ja, Bourdieu, fordi er det velferdsstatens oppgave at man prøver å forkjempe sosial reproduksjon, eller altså er det velferdsstatens oppgave å sørge for å øke den sosiale mobiliteten i samfunnet gjennom å gi folk muligheten til å tilegne seg kulturell, økonomisk og sosial kapital? Er det velferdsstatens oppgave? Ja eller nei? I så fall hvordan? Så derfor tenker jeg Bourdieu er relevant, og fordi Bourdieu alltid er relevant. Risikosamfunnet tenker jeg også er relevant når det kommer til velferdsstaten. Og Melissa, det er en kjempespennende idé om at den norske velferdsstaten på en måte har skapt sin egen risiko gjennom å være så effektiv. Så eldrebølgen for eksempel er en konsekvens av velferdsstaten, og er også da en risiko som velferdsstaten har skapt, og som velferdsstaten nå fordeler på befolkningen. Så det er spennende, et spennende perspektiv, og jeg tror det definitivt kan være relevant til en sånn problemstilling. Og Eriksson, fordi det er noe implisitt i Erikssons teori om at man vil oppnå lykke dersom man lykkes i de sosiale krisene, og spørsmålet er også da om velferdsstaten skal spille en rolle for å sikre det. Siste eksempel, hvordan skal man avgjøre når menneskerettighetene krasjer? Hvem sine behov teller mest? Maslow snakker om behov, så derfor er han relevant. Berlin snakker om menneskerettigheter, positiv og negativ frihet, så derfor er han relevant. Bourdieu er alltid relevant, så derfor er han relevant. Så min utfordring til dere er, klarer dere å finne eksterne kilder med nyttig teori knyttet til menneskerettigheter og velferdsstat? Bruk de kildene du har fått av meg, og gjør så godt du kan.